ikke bruke mer tid på det enn det vi har gjort, for vi brukte jo hele ene tirsdagstimen på linjærprogrammeringsproblemet. Så vi skal bare repetere det I prinsipp, veldig kort. Og det var det at vi ønsket å maksimere dekningsbidragen vår, altså vi gjør en optimering. Og vi ønsker å optimere, altså I dette tilfellet, å maksimere dekningsbidraget når vi har begrenset med pumpa, når vi har begrenset med arbeidstida, altså manpower, og begrenset med material I dette tilfellet rør. Når vi har en begrensning der, så får vi da en ulikhet her nå, og vi får en ulikhet her, for vi må holde oss innenfor dette, I tillegg til at x-en her, som vi har definert som et antall av varmfannstype 1 og antall av varmfannstype av tank av type 2, det må da helt åpenbart være positivt. Så det betyr at vi har så mange restriksjoner, og så skal dekningsbidraget maksimeres. Det et kjempevanskelig problem, men vi løste det på en elegant måte forrige gang. Vi løste det på en så elegant måte at vi brukte enkel lineær teori, og så brukte vi hjørneløsningene etter vi laget den figuren her, som vi husker. Så ser vi at okay, da må vi være innenfor det området her, for å være innenfor restriksjonene. For det første så må det være positivt, da vi selvfølgelig her I første kvadrant, og så må det være innenfor alle begrensningene. Og da de potensielle kandidatene som maksimerer dekningsbidraget, for vi hadde også et uttrykk for dekningsbidraget. De potensielle kandidatene som kan maksimere dekningsbidraget, det hjørneløsningene, og det har vi 5 stykker av her nå. Og da bare prøver vi oss frem, da, en av de 5, men selvfølgelig denne løsningen her ikke så veldig interessant da. 0-0-løsningen, for det å ikke produsere en ting, det skjønner vi ikke det riktige. Men en av disse 5, så prøver vi oss frem, og så fant vi at denne var rett. Så dette her et kjempegodt eksempel på et logistikkproblem, som dere vil komme bort I operasjonsanalyse neste år, tror jeg det. Og det viser hvordan vi ved hjelp av elementær matematisk teori, I dette tilfellet linjære funksjoner, kan løse et ganske så komplisert optimaliseringsproblem ved hjelp av grafisk løsning. Grafisk løsning I den forstand at vi plotter dette her og ser hvor det en grafisk, men vi gjør også algebraen I bakgrunnen. Så derfor I startet timen med å repetere dette der, for dette så viktig, og vi har også laget en egen kort video om dette der, så vi kan se på. Så vil jeg også helt kort repetere det neste eksempelet vi så på, som ikke var et eksempel fra logistikkverden, men derimot fra økonomiverden og bedriftsøkonomi på side 109. Og på side 109, helt øverst på side 109, så hadde vi da følgende ligning. Og som jeg sa til dere forrige gang, så den ligningen der på formen f av x er lik a ganger x pluss b. Men den her in disguise. Altså den her ser ikke linjær ut, men den det. Det bare det at vi har skiftet navn på ting. Vi ikke nødt å kalle den for f. Vi kan kalle den for eksempel e. Og vi trenger ikke kalle x-en for x, vi kan kalle den for beta. Og vi trenger ikke å kalle den B-en der for B, vi kan kalle den for R. Og vi trenger ikke å ha den der engang, vi kan ha den der I stedet for. Og så den A-en der, den kan vi kalle noe kjempekomplisert. Vi kan kalle det for eksempel I av RM minus RF. Gange beta av jod. Vi kan da se at betaen der, det vår x. Og for å understreke det faktum at når vi plotter dette her, så det beta I jod her nå. Vi plotter,
som funktion av e av beta j. Så husk på det, det veldig mange måter å skrive en lineær ligning på. Men hvis du bare manipulerer litt frem og tilbake, så kan du alltid skrive på denne formen, som den mest vanlige. Men husk også på at et annet eksempel på en vanlig form av lineær ligning, det skrev vi jo forrige gang, så dette bare en repetisjon. Den ene metoden, eller ene formen, var jo ax pluss by pluss c er lik 0. Det faktisk lineær ligning. Og vi beviste hvordan vi kan komme derifra og dit. Det bare to forskjellige måter å skrive samme tingen på. Og vi kunne også skrive det på en annen måte. Altså standardmåten da, som f av x er lik ax pluss b, som den mest vanlige. Og så hadde vi 3 over 4 igjen, noen som husker det. Vi hadde flere metoder. Og noen sånne formler som vi brukte i øving 2. Er noen som husker dem? Japp, ettpunktsformelen og topunktsformelen. Så det helt riktig, slik at vi hadde i hvert fall 4 forskjellige måter å skrive en rett linje på. Ettpunktsformel, topunktsformel, skriver her i 1 og 2 PKT-formel. Skriver det veldig kort her, fordi at vi gjorde dette forrige gang. Så vi har i hvert fall 4 måter å skrive det på. Og vi trenger ikke å bruke f av x heller, vi kan bruke det på denne måten. Greit. Da går vi på side 113. Og da det kvadratiske funksjoner, og det andre gradsligning, den skal vi gå relativt kjapt gjennom, for det har vi gjort før. For dette her kapittel om kvadrat om funksjoner og plotting av det. Og det mange måter å skrive en andre gradsligning på, men dette den mest vanlige. Hvis vi bare tenker oss om nå, hvis vi har en andre gradsligning, vi kan skrive det, for det tror ikke står eksplisitt da, på side 113, så la oss se på det. 2, 3. Kvadratiske funksjoner. Som også kalles parabla, og nå jeg på side 113. Nå gidder jeg ikke å skrive opp da, det samme som står der. Men på hvilken alternativ måte tror dere at den der kan skrives på? Hva dere tror? Dersom en lineær ligning kan skrives på denne formen, når en lineær, den mest standardiserte formen denne, hva tror dere den tilsvarende alternative formen for en kvadratisk funksjon? Hvis vi tenker da, f av x er lik ax i andre pluss bx pluss c. Så hvis vi kaller den her for y da, i stedet for, så er alternativ form, da blir det ax i andre pluss bx pluss c pluss y. Pluss d gange y er lik 0. Også en måte å skrive det på. Og vi skal nå være veldig kort her. Som vi har sagt før, tror jeg da, at det kan hende at det er sånn McDonald's har laget logoen sin på og tatt noen parabler, altså andre gradsfunksjoner, for det er det faktisk er her da. Dette er en z-face, og det betyr at koeffisienten foran der, altså den koeffisienten der, er negativ. For det er den som bestemmer
Och det kan gärna skriva I pil på sida 113 där, hvis dere vill. Det är den där som bestämmer på ligning 249. Det är den som bestämmer om det sad face eller smiley face. Og her eksempler på andre radfunksjoner. Hvis du går på side 114, man da spør I spørsmålet helt øverst der. Helt øverst på en lyseblå, helt øverst. Den øverste der på den formen der? Den lyseblå øverste. Det ser nok ikke helt likt ut. Må vi regne litt på for å se at den faktisk på den formen der, eller kan vi faktisk se det på strak arm uten noe regning ved hjelp av stirremetoden at ja, det der faktisk en andregradsligning uten noe som helst regning? Hva tror dere? Dette her en andregradsligning, den øverste her? Ja eller nei? Ja, det helt riktig. Og hvorfor det? Ja. Du på første rad. Du satte potensen inn I over der av de innbarnet. Ja, vi kan utføre den andregradsligningen her, ja, og gjøre pilmetoden. Men vi trenger ikke gjøre det en gang. Fordi at vi vet at siden det står oppøyd I andre der, da det en andregradsligning. For det eneste som bestemmer om det ene eller andregradsligning, det den største eksponenten. Og den største eksponenten her etter noe I andre, og da det andregradsligning. Så vi trenger ikke å bruke 10 minutter på mellomregnet derifra til dit. Vi kan bare se det på grunn av at den toeren der den største eksponenten. Ferdig. Da det andregradsligning. Og hvis vi går litt lenger ned på side 114, så ser vi det at ABC-formelen. Det to ting at jeg vil at dere skal vite da. Det to forutsetninger eller en situasjon som ABC-formelen gjelder under. ABC-formelen gjelder for. Og selv om det står egentlig på side 114, så kan vi skrive det på siden der. På side 114 kan vi skrive det litt ekstra. Hvor det vi har plassene da? Har vi plassen nede I hjørnet her på side 114? Her har vi litt plass. For hvilke type ligninger gjelder ABC-formelen? For hvilke type ligninger gjelder den? Her forutsetningen. Punkt 1. Når det ABC-formelen gjelder? Ja. Bare andregradsligninger, og ingenting annet. Så snakke om ABC I en annen andregradsligninger, forget it. 2. Hva det andregrads, eller ABC-formelen gir oss løsninger på? Nullpunktene, ja. Når det lik null. Det det ABC-formelen gir oss svaret på. Da det og bare det. Så det neste, tredje forutsetning. Den annen her, har den noen begrensninger, eller kan annen være hva som helst? Var det ulik null, ja. A må være forskjellig fra null. Man kan være negativ, da. Ja. Kan den være positiv? Ja. Og hvorfor kan den ikke være lik null da? For da ser vi at her, vi deler jo på A. Vi deler på A her, og det går ikke an. Og grunnen til at det ikke går, det at okay, hvis A lik null, så det ikke andre gradsligning lenger. Da det en første gradsligning, for da den borte.
Derfor må vi ha denne forutsetningen. Men det en forutsetning til vi må ha for å finne nullpunkter. En fjerde og siste forutsetning som må være oppfylt for at ABC-formelen skal gi mening og gi et svar. Hva det? At den må skjære x-aksen, ja. Helt riktig. Så det betyr at hvis vi har en sånn andrehalsligning, så det ikke noe nullpunkt der. Den skjer aldri x-aksen. Men hvis du har for eksempel en sånn funksjon, så har du et nullpunkt der, og du har et nullpunkt der. Så det helt riktig det du sier, det den grafiske forklaringen. Hva betyr det matematisk? Hva skal vi skrive her da? Det helt riktig som du sier, at den her har ikke noe nullpunkt, så da eksisterer ikke noen løsning av ABC-formelen når den ikke skjer x-aksen sånn som det for da det ikke noen nullpunkt. Men hva betyr det matematisk? I hvilken situasjon det vi ikke har noen nullpunktsløsninger for ABC? Det helt riktig, og det skal jeg si så alle hører det, for det vet ikke om alle gjorde, men vi må ha at b i andre minus 4a gange c må være større eller lik null. Så dette her, også kalt diskriminanten, må være større enn null. For hvis det ikke, så det ikke noen løsninger av, det ikke noen nullpunkter, og noen som kan forklare hvorfor denne nødde å være positiv, hvorfor kan den ikke være negativ da? Det rett, for vi kan ikke ta kvadratrot av et negativt tall, så hvis den der karen inni her negativ, da det ikke noen løsning. Grafisk sett så betyr det at den karen der aldri toucher bunnlinja, og blir aldri noen nullpunkt. Så det helt riktig. Dette de fire forutsetningene og den situasjonen som ABC-formelen gjelder under. Hvis en av disse her ikke oppfylt, forget it. Altså, det må være andregradsligning, men det egentlig litt av samme forutsetningene her, fordi at 1 og 3 samme, fordi at hvis den der lik 0, så det ikke noen andregradsligning. Så jeg vil faktisk påstå at 1 og 3 de i alle fall beslektet. Jeg vil nesten si det med en det samme. For det at A-en må være forskjellig fra 0 for at dette i hele tatt skal være en andregradsligning. Ok, og da ser vi bare på et eksempel på side 115. Og hvis vi slår opp på side 115 så har vi en rød og en blå andregradsligning, og den ene har positiv A foran seg, og den andre har negativ A foran seg. Ja. Det stemmer, og da betyr det at det her det da en smiley face og en sad face, og du ser at begge har to løsninger. Begge har to nullpunkt, og det vi da kan gjøre, det bare å løse dette her ved hjelp av ABC-formelen. Og så det vi kan gjøre, det bare å se, løse det grafisk, for hvis vi plotter den der, så bare løser vi det grafisk, og da kan vi bare se på figuren hvor nullpunktene er. Og da ser vi at dette her 4,0, og dette her 0,4. Og så kan vi regne det ut også ved hjelp av algebra. Og det betyr bruke formel, og det betyr bruke ABC. Og hvis vi gjør det, bruker ABC, så setter vi det inn her. Nå har f av x lik 0. Da har vi to løsninger, med både pluss og minus kvadratrota foran der. Og vi får 0 og 4. Og vi får her pluss og minus kvadratrota av 6.
Så da har jeg ikke tenkt å bruke så veldig mye tid på det der mer, fordi at det kan vi se litt på øvingene. Og så det en liten ting jeg har lyst til å bruke litt tid på. Hvis vi ser her, hvis vi skal finne skjæringspunktene til disse her, når funksjonene like, det kan vi se litt på. Vi har eksempel. Eksempel, og det var side 100 og, ja, jeg tror det 115. Du har f av x. Hva det var for noe? Det var x i andre minus 4x, var det? Og så var det g av x er lik minus x i andre pluss 6. Hvis vi skal finne skjæringspunktene her, hvordan gjør vi det? Eller la oss starte med første spørsmålet. Hva et skjæringspunkt? Hva et skjæringspunkt? Ja, du på første benk. Det også riktig, og la meg si hva hun sa. Det betyr at begge grafene oppfylt samtidig. Det var slik jeg oppfattet det du sa, og det riktig. Men jeg ville også sagt en ting til når det gjelder skjæringspunkt. At de lik, det jeg ville sagt. Skjæringspunkt, PKT, det betyr at F-en og G-en lik. Altså de, i det punktet de skjærer hverandre, der de akkurat lik. Så det betyr at F av X lik G av X. Det et skjæringspunkt. Ja? Da må du ha to grafer, ja, hvis du får ha et skjæringspunkt. Så, men det har vi jo her, vi har en graf her, og vi har en annen graf der. Ja, hvis du bare har en graf, har du ikke et skjæringspunkt uansett? Det kan du si, men hva har du da skjæringspunkt med? Du kan ha skjæringspunkt med y-aksen, ja. Men her er skjæringspunkt med hverandre da, vi snakker om. Det et bra poeng. For det mange skjæringspunkt på en måte. Du kan ha skjæringspunkt med hverandre, altså at F-en og G-en skjærer hverandre her, og det gjør de der. Men de kan også finne skjæringspunkt med X-aksen, for eksempel der, men det jo nullpunktene. Vi kan også spørre spørsmålet, jo, hvor det den blå skjær Y-aksen her? Jo, den skjæren der. Så det helt riktig det du sier, det at det mange forskjellige skjæringspunkt. Du kan skjære X-aksen, du kan skjære y-aksen, eller to grafer kan skjære hverandre. Eller tre grafer kan skjære hverandre. Men hvis vi skal ha skjæringspunkt med hverandre, kanskje vi skal føye til det? Det var ikke så dumt det. For det sier det mange skjæringspunkt. Med hverandre. Kanskje ikke så, var så dumt det. Så med skjæringspunkt med hverandre, da mener vi at grafene er like hverandre. Og når de er like hverandre, da setter vi da f av x er like g av x. Og så kan vi sette inn for f. X i andre minus 4x, og det er like minus x i andre pluss 6. Ja, hvordan løser vi det her? Ja, med ABC-formen, ja. Ok, det helt riktig. Man skal se om forutsetningene er oppfylt da. Det her i andre gradsligning? Ja, det det. Og hvorfor det? Fordi at vi har en x i andre som overlever her. Så det har vi. Fordi at når vi flytter den over, så får vi to x i andre. Så den x i andre overlever. Så da har vi en a som er forskjellig fra null. Ok, okay og, men ABC-formelen, vi skulle finne nullpunkter. Var det ikke, nullpunkter, men det her er ikke nullpunkt. Skjæringspunktet her, der er jo skjæringspunktet, ser vi jo på grafen da. Det er jo ikke noe nullpunkt. Så betyr det at den forutsetningen her ikke er oppfylt?
Det ikke noe som ligger null her. Den her behøver ikke være null, og den behøver ikke være null. Men dette her noe sånn lik null-ligning da? Vi vet jo at svaret skal være dette. For det her ser vi at den skjer, så her vet vi jo. Vi ser jo omtrent at x'en lik minus 1, og y'en lik 5. Det ser vi jo grafisk. Så vi vet egentlig svaret. Men det har noe med nullpunkt å gjøre da. Ja, man kan se på grafen. Jeg tenkte også litt annerledes, ja. Det er helt rett det å si der. Og la meg bare si en veldig kort og forenklet form av det å si. Se her. Venstre side eller høyre side. Det jeg har gjort er bare å flytte høyre siden over, og da blir jo det lik null. Skal vi prøve her da? Flytte en karen der over, og så x i andre minus 4x da. Og så flytter jeg den karen over, og får pluss x i andre, og så flytter jeg 6'eren over, og da får jeg minus x. Og hva er det som står igjen på høyre siden da? Null. Og så legger vi sammen så to her, for da med familie. Da får vi 2x i andre minus 4x minus 6, er lik null. Hva er dette da? Hva er dette her? En andregradsligning, ja. Og hva er vår A? 2, ja. Og hva er vår Bjørnar? Minus 4. Og vår Klaus? Minus 6. Det er helt rett. Med andre ord, selv om vi skal finne skjæringspunktet som med hverandre, som betyr at funksjonene er like hverandre, så kan vi bare sette dem like hverandre, og så skrive litt om for å få det på standardform. Nei. Dette er standardform. Men det er mange måter å skrive en andregradsligning på. Men når vi har konvertert det fra en eller annen form, til standardform, da blir dette her en nullpunktsløsning, på tross av det faktum at vi vet at her er den faktiske løsningen. Og den er definitivt ikke null. Så hvis vi løser den her ved ABC, formel, så får vi x er lik minus 1, og x er lik 3. Vi har to løsninger. Men hva det betyr da? Det er riktig hvis svaret er motsatt. Hvor andre plasser gjemmer seg hverandre hen? Det er riktig, de skjærer hverandre ikke bare der, men også der. Så siden dette her er andregradsligning, hvor mange løsninger har vi maksimalt her? To, ja. Og her har vi faktisk to. Vi har ene er minus en, og andre er tre. Og det betyr, hvor mange ganger vil f av x og g av x skjære hverandre? To. Det er rett. Det er fordi at det finnes av denne andregradsligningen, og det her vet vi er andregradsligning fordi at vi kan bare konvertere den over til standardform. Siden at denne er andregradsligning som har to løsninger, da vet vi at denne funksjonen skjærer hverandre i to punkt. Og de to punktene, den ene er x lik 1 minus 1, og den andre er x lik 3. Men da har vi bare funnet x-koordinatene. Vi skal finne y-koordinatene da. Da står den første her. Her er minus 1. Det ser vi jo her. Men hva er den tilsvarende y-koordinaten? Vi ser jo at den er 5 da.
Men hvordan finner vi den hvis vi skal regne analytisk? Når vi har x-en, hvordan finner vi y-en da? Nå har vi den x-verdien der. Den vet vi, for den x lik minus 1. Den har vi funnet. Men vi skal jo finne også den tilhørende y-verdien for den andre koordinaten, altså y-koordinaten. Den ser vi jo grafisk er 5. Men hvis vi skal regne på det, hvordan finner vi ut det? Ja, vi setter inn i funksjonen vi fikk fra start, ja. Men hvilken funksjon skal vi sette inn i? Skal vi sette inn i f, eller skal vi sette inn i x? Nei, skal vi sette inn i f, eller skal vi sette inn i g? Begge? Ja, må vi gjøre dobbelt arbeid da, eller? Det er det samme, ja. Hvorfor er det et fett om vi setter inn x lik minus 1 i den eller den? Fordi at de skjærkravene er i samme punkt, ja. Det er jo nettopp fordi at de er like der. Så vi kan velge om vi setter inn x lik minus 1 der, eller setter inn x lik minus 1 der, fordi at de er jo like. Så hvis vi velger for eksempel å sette inn i den der, så får vi tilsvarende y-verdi til den der. Hvis vi gjør sånn da. Y er like f av minus 1. Så vi må ha litt mer plaster i. Y er like f av minus 1, og så setter jeg ned her f-en. Da er det f-en, eller y-verdien om du vil. Som er minus 1 i andre gange minus 4 gange minus 1. Og det er like. Hva blir dette? 1, ja. Og hva blir dette her? Minus og minus gir 4 gange 1 er 4. Så det betyr at til den x-verdien der, for her har vi satt inn for x lik minus 1. For det som egentlig skal stå der er jo x-en. Og med x lik minus 1 så finner den tilhørende y-verdien f av minus 1. Regne ut, og det blir 5. Og det stemmer med det punktet her. Hvis vi kladder litt på siden her, så bare prøver vi med en andre. Hvis vi har satt inn f, eller y, skal regne ut y-verdien, men satt inn for g da, av minus 1. Hva får vi da? Satt inn minus 1 her. Minus minus 1 i andre. Pluss 6 er lik. Hva blir dette her? Blir det pluss eller minus? Det blir minus, ja. Fordi at minus i andre her blir minus og minus gir pluss. Og så er det en ekstra minus der, så det blir 3 minuser. Så det blir totalt minus. 1 pluss 6. Og det gir 5, det er jo gitt. Så det er et fett om vi setter inn i den ene eller den andre. Fordi at de skjærer jo hverandre, nettopp for x lik minus 1. Da er de akkurat lik. Derfor er det et fett om vi setter inn i f-en, eller g-en. Ok, så hvis vi skal regne den tilsvarende y-verdien som tilhører denne, og det er jo dette her, ser vi. Her er jo x-en lik 3. Og hva er den tilsvarende y-verdien? Det ser vi jo her. Den er faktisk like minus 3, så vi vet svaret. Men vi kan regne det ut. Skal vi sette inn i den eller den? Eller er det et fett? Det er et fett, så vi kan for eksempel velge denne. Og da setter vi inn 3 da, som blir g, nei, f av 3, som blir 3 i andre, minus 4 ganger x, og nå er x-en vår 3, og det blir 9 minus 12, og 9 minus 12, det er minus 3.
Spørsmål? Fire forutsetninger for at ABCC skal gjelde. Det er mange måter å skrive ABC på. Dette her er bare standardform om du vil. En andregradsligning har maksimalt to løsninger, men kan ha mindre. Og det er det vi har brukt her. Jeg har lyst til å ta et lite eksempel til, bare en liten detalj, som vi ser at mange har hatt trøbbel med. Hvis dere ser her, minus 1 i andre, hva er det lik? Og hva er minus 1 i andre lik? Er det noen som kan greie å svare på dette? La oss ta den øverste først. Den her, hva er dette for noe? Er det 1 eller er det pluss 1? Minus 1. Eller er det pluss 1? Den toeren her, skal den virke på eneren, eller både eneren og minusen? Bare eneren, ja. Og en i andre er fortsatt 1, og da minusen skal være for seg selv, så det blir minus 1. Her står toeren utenfor en parentes. Skal toeren virke bare på eneren, eller bare på minusen, eller på begge? Begge, ja. Og minus i andre, altså minus og minus, gir. Og en gang en er fortsatt like igjen, så det blir pluss igjen. Moral. Det er helt avgjørende å ha riktige parenteser på riktig sted. Og er du i tvil, just do it. Så det her betyr i dette tilfellet at toeren her, eksponenten oppe i de andre, skal virke på hele det dyret som står inne her. Både minusen og 1, uansett hva som står inne her. Så når det parentes, så skal toeren virke på hele dyret. Neste time skal vi ta et godt og konkret eksempel fra bedriftsøkonomi. Men før det, pause.